Hei, og velkommen til Pettersens og Findus verden på CD-rom. Gubben Pettersen og katten hans, Findus, bor på en liten gård midt ute på landet. Rundt dem det åkrer og enger, og litt lenger bort ligger skogen. Noen høns har de i hønshuset, og godt med ved i vedskjulet, og alt det andre de trenger har de i snekkebua. Oi, nå har Findus løpt og gjemt seg. Hvor kan han være? Han ikke her. Her han ikke. I snekkebua til Pettersen det gjemt mange hemmelige ting. Hvis du skulle finne en skatt, blir den lagt i skattekisten. Der samles også alle gullfjærene som du vinner i de forskjellige spillene. Så det best at noen står vakt over skattekisten. Her kan du velge din egen skattevokter, som sørger for at alt på plass, selv om du slår av datamaskinen. Jeg står vakt! Hei! Her jeg i Pettersens snekkerbu. Her det massevis å finne på. Trykk på tingene på hylla for å velge forskjellige spill og leker. Ha det bra så lenge! Hei! Skattekisten åpen, og alt på plass! Du kan veksle inn alle fjærene dine hvis du vil se nærmere på... Jeg står vakt! Oi, oi, oi! Alt verktøyet ligger i et eneste rot. Du får hjelpe meg å lete. Se i skap og esker og bokser etter verktøy som passer sammen to og to. Det finnes 10 sånne par. Du kan velge 3 forskjellige måter å sette det sammen på. Verktøy som ser like ut. Verktøy som brukes til det samme. Verktøy som brukes sammen. Så flott! Hver gang du har fått et par, kan du se ekstra nøye på verktøyet.
Saga og Baufila sager. Gratulerer! Nå har du vunnet en gullfjær som blir lagt i skattekisten. Hver gang du har fått et par, kan du se ekstra. Hei! Nå er snikk! Oi! Nå er snikkerbrød! Hei! Nå er snikker... Hei! Hei! Nå er snikker... Hei! Hei! Nå er snikkerbrød fort... Hei! Skattekisten! Jeg står vakt! Hei! Nå er... Men så fint! Hei, skattekisten! Er du sikker på at du vil kaste alt du har lagret? Jeg står vakt! Hei! Nå er snikker! Forsiktig med hammeren! Det skjer så mye morsomt her i snekkerbua, og det er så mange historier om Pettersen og Findus. Hvilken vil du at jeg skal fortelle for deg? Findus var fremdeles lei seg. Trist og rynket i ansiktet, som en gammel beksumstøvel, satt han i et hjørne og slengte gulrøttene ut av juletrefoten. Nå vil han skru fast en V-kubbe i stedet. «Jeg vet hvordan vi skal lage et juletre», sa Pettersen plutselig. Katten kikket nysgjerrig på gubben. «Går det an å lage et juletre?»
spurte han. Jo da, Pettersen fortalte Findus hvordan det skulle gå til. Katten sprang ut og kom straks inn igjen med granbare som de hadde hogd dagen før. Deretter sprang han ut i snekkerbua og hentet en lang stokk og et borr. Pettersen boret mange hull i stokken. Etterpå satt han fast i juletrefoten, og så bar de alt sammen inn i stua. Det var der juletreet brukte å stå. De stakk grankvistene inn i hullene, og da de var ferdige, så det nesten ut som et ordentlig juletre. «Nå kan vi henge opp juletrepynten», sa Pettersen. «Jeg lurer på om ikke den ligger i en eske under sengen.» «Ja, du kan jo lure», sa Findus. «Men den esken står på loftet.» «På loftet? Men jeg kan jo ikke gå opp dit med denne elendige foten», protesterte Pettersen. «Og du klarer ikke å få opp døren.» «Det bryr ikke esken seg til grann om», sa Findus. «Ja, da får vi finne på noe annet», grublet Pettersen. «Gå ut i snekkerbua og se om du finner noe fint. Noe som glitrer eller rødt, så skal jeg lete her inne.» «Skal bli under buksefoten», sa katten og sprang ut. Pettersen haltet rundt og lette i skuffer og skap. Han fant noen skjeer og visper, en klokke, et termometer, en porselensku, en liten ape i metall og mange andre småting. Findus kom inn igjen med høvelspon, en sykkelykt, en pensel med gammel rødmaling på, en spiralfjær og annet som han syntes kunne passe på et juletre. Etterpå satt Pettersen lenge i sofaen og knyttet rødt ullgarn i alle tingene, og laget juletrepynt av fargerike ukeblader og snurret ståltråd rundt lysestumper. Etter hvert som pynten ble ferdig, hang katten det opp i treet. Det skjer så mye morsomt her i snekkerbua. I snekkerbua hadde de alltid trengt det for å skremme en rev. Pettersen fant fram en liten hvit ballong og en rull ståltråd fra skomakerkassen. Så begynte han å rote i en gammel koffert. «Hvor er pepperen, Findus?» sa han strengt. «Den skal ligge her og ingen andre steder. Jeg har orden i sakene mine, vet du.» «Pepperen har vel aldri vært i den kofferten, så vidt jeg vet», sa Findus. «Den ligger jo alltid i sykkelkurven. Det burde du vite snart.» «Ja, akkurat det stemmer nok det», sa Pettersen og plukket opp en stor pose pepper fra sykkelkurven. Han tredde ballongen på en trakt og helte på så mye pepper som det var plass til. Etterpå blåste han opp ballongen til den nesten eksploderte. «Nå trenger vi noen fjær. Har du noen, Findus?» «Jeg har vel ingen fjær», sa katten. «Spør Prilla.» Prilla var sjefshøna. Hun satt i gluggen mellom snekkerbua og hønsehuset og holdt øye med hva gubben og katten holdt på med. «Prilla, vi trenger noen fjær for å skremme bort reven. Dere får offre noen hver, det er til deres eget beste.» Prilla snurpet på nebbet og gikk inn til de andre hønene. Mens de kaklet og diskuterte, viklet Pettersen en ståltråd rundt ballongen og bøyde den til så den fikk hals og bein. Etter en stund kom Prilla tilbake med en pose fjær. «Vi skal ha den tilbake etterpå», sa hun med en bestemt mine. «Ja da, det skal dere få», sa Pettersen. Og så begynte han å lime fast fjærene på ballongen. Han laget et nebb og en rød kam og en halefjær, og katten ja til. Da de endelig var ferdige, så ballongen nesten ut som en høne. «Pen høne», sa Findus. «Men hva skal vi gjøre med den?» «Den skal reven bite i», sa Pettersen fornøyd. «Da kommer han sniket om natten. Sånn, skjønner du? Snik, snik. Og så får han øye på denne høna som står der helt alene. Og da springer han frem og kaster seg over den. Og setter tennene i den så den eksploderer. Bang! Og da blir han så redd at han gisper etter bussen. Og så får han pepper i munnen og nesen og begynner å nyse og spytte og... Og etter dette vil han aldri mer spise en eneste høne.» Hønene jublet, og Findus så stolt på gubben sin. «Njau, du har sannelig mange fine ideer, du, Pettersen.» Det skjer så mye morsomt. «Pettersens høvel er stjålet, og jeg så høveltyven. Greier du å finne ut hvem det var?» «Tyven hadde en slags lue!» «Tyven hadde noe i hånda!» «Tyven hadde støvler!»
Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på hodet en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på hodet en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på kroppen en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på kroppen en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på kroppen en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på kroppen en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på kroppen en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på kroppen en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på beina en gang til. Det var noe grønt der. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på beina. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på beina en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på beina. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på beina en gang til. Nei, det var da ikke tyven. Kontroller signalementet på beina en gang til. Ja, der har du tyven. Den høveltyven låser vi inn. Pettersens høvel er stjålet, og jeg så høveltyven. Greier du å finne ut hvem det var? Ha det! Å nei, hjelp! Musene rømmer! Stopp dem med lokket! Du har 2 minutter på deg til å stoppe så mange som mulig. Men pass deg for den røde lokkspiseren. Wow, du stengte inn så mange at du får en gullfjær vi kan legge i skattekisten. Hei, har du
sett Pettersens spesielle bonusjakt. Det er to forskjellige spillebrikker, og den som først får fire på rad, har vunnet. Vil du spille bonusjakt med meg? Eller med en kamerat ved siden av deg? Klikk på den spillebrikken du vil. Jeg begynner. Jeg ønsker meg selv lykke til. Jeg vant! Hurra! Hurra! Jeg vant! Hurra! Hurra! Klikk på den spillebrikken du vil ha! Jeg begynner! Jeg ønsker meg selv lykke til! Jeg vant! Hurra! Hurra! Jeg vant! Hurra! Hurra! Nå skal vi se om ikke Finn Dunk kan lære oss noen gangetabeller. Dette er vanskelig. Du skal få lastebilen til å kjøre helt fram til esken, men da må du laste den med akkurat passe mange dunker i riktig størrelse. Og du kan velge mellom 10 dunker i 10. Trykk på en gang til, dyret. Yahoo! Trykk på en gang til, dyret, og få en ny oppgave. Yahoo! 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 Gratulerer! Nå har du vunnet en gullfjær som blir lagt i skattekisten. Nå skal vi se om vi ikke kan lære oss noen gangetabeller. Her har vi fotinger med 1, 2, 3, 4 eller 5 føtter. Og det er jo det samme som 1 gangen, 2 gangen, 3 gangen, 4 gangen og 5 gangen. Du kan lære deg gangetabellene på to forskjellige måter. La fotingene få tak i pølse. Eller la dem konkurrere med hverandre. Fotinger elsker. Sånn skal det være. Trykk på en gang til. Det var bra. Trykk på. Det var bra. Trykk på en gang til, dyret, og få en ny oppgave.
Det var jammen ikke dårlig. Sånn skal det være. Sånn skal det være. Det var jammen ikke dårlig. Får jeg presentere verktøyorkestret? Lag dine egne melodier og spill dem med forskjellige instrumenter. En. To. Tre, fire. Ja, nå det mye bedre, mye bedre. Helt ennå. Seks. Sju. Åtte.
Jippi! Pettersen sover middag! Nå kan vi bygge akkurat det vi vil! Det bare å sette i gang! Vil du ha tips og litt hjelp, så kan du trykke på hjelp-knappen! Trykk på esken til pildyret hvis du vil lage det byggverket ditt! Hvis du trykker på tilbake... Vil du lagre byggverket ditt for å slutte? Oi, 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 alt! Oi, nå har Findus løpt og gjemt seg. I snekkerbua til Pettersen er... Jeg står vakt! Hei, jeg har 4 brødre, og alle har gjemt seg på forskjellige steder her i snekkerbua. Hvis du finner alle, får du en gullfjær. Du får 3 forsøk for hver bror, ok? Den første har gjemt seg bak noe... som lukter. Nei, bak noe... som lukter. Nei, bak noe... som lukter. Han hadde jammen funnet et vanskelig sted. Du kan fortsette å lete etter de andre brødrene, men hvis du vil ha en gullfjær, må du klikke på meg og begynne på nytt. Neste bror står bak noe... rundt. Hei, jeg har fint. Greit! Den første har gjemt seg bak noe... av metall. Hei, hei på deg, bror. Hei, hei på deg, bror. Neste bror står bak noe... av glass. Hei, her er jeg. Hei, hei på deg, bror. Neste bror står bak noe... grønt. Nei, bak noe grønt. Nei, bak noe grønt. Hei, her er jeg. Hei, hei på deg, bror. Neste bror står bak noe... som gir lyd. Nei, bak noe som gir lyd. Nei, bak noe som gir lyd. Han hadde jammen funnet et vanskelig sted. Oi, der forsvant de. Nå må du lete igjen. Heisan, nå skal du få noen skikkelig vrine oppfinnelser å løse. Jeg har funnet opp 12 forskjellige apparater som du kan få til å fungere. Du kan velge oppfinnelse ved å klikke på ja eller nei dyret når jeg blar gjennom tegningene. Hjelp meg å klippe gresset. Hjelp meg å klippe gresset. Det var bra. Hjelp Findus å kjøre bil. Hjelp Findus å kjøre bil. Thank you.
Det var bra. Hjelp Findus å finne markjordbærene. Hjelp Findus å finne markjordbærene. Det var bra. Hjelp fuglen å dusje. Hjelp fuglen å dusje. Det var bra. Hjelp smådyrene å gynge kona. Hjelp smådyrene å gynge kona. Det var bra. Hjelp mukla å komme ut. Hjelp mukla å komme ut. Det var bra. Hjelp kona å vekke den sovende gubben. Hjelp kona å vekke den sovende gubben.
Det var bra. Send opp raketten. Send opp raketten. Det var bra. Hjelp kona å skrubbe grisen. Hjelp kona å skrubbe grisen. Det var bra. Hjelp gubben å nå opp til kaffen. Hjelp gubben å nå opp til kaffen. Det var bra. Hjelp gubben å sage. Hjelp gubben å sage. Det var bra. Hjelp meg å klippe gresset. Hjelp Findus. Hjelp Findus å finne markjordbæren. Hjelp fuglen å dusje. Hjelp smådyrene å gynge kona. Hjelp mukla. Vekk kona som sover. Hjelp kona å vekke den sovende gubben. Send opp raketten. Send. Hjelp. Hjelp mukk. Vekk kona som sover. Vekk kona som sover. Det var bra.
Jeg står vakt! Hei! Klikk på en av tingene på hylla, så kommer du til et spill, eller en... Oi, nå har Findus løpt og gjemt seg. Hvor kan han være? Han ikke her. Er du sikker på at du vil slutte å leke i snekkerbua? Ha det! Vi ses snart igjen!